skrevet. Det er skrevet oss til lærdom. Og Gamle Testamentet er egentlig faktisk en av de beste billedbøkene vi har. Og vi mennesker, vi er gjerne sånn at vi tenker og ser litt grann sånn i bilder, så mye av det som vi leser om i Gamle Testamentet, det belyser indre åndelige sannheter i livet vårt. Så det er et vers jeg skal bare lese innledningsvis, og det står i 2. Samuels bok, kapittel 9. Det er et veldig kort kapittel, egentlig. Det er 13 vers. Men jeg skal bare lese innledningsvis det første verset. Og i det kapitlet så er det snakk om en kar som har et utrolig, har et merkelig navn, denne hovedpersonen i det kapitlet der. Og han heter Mefiboset. Jeg vet ikke om du har lest om han, om du har hørt om han. I hvert fall så er det en fantastisk beretning, det som står i kapittel 9 i 2. Samuels bok. Men jeg skal bare lese vers 1 innledningsvis. David sa, er det ennå noen igjen av Sauls hus som jeg kan gjøre vel imot for Jonathans skyld? Og det synes jeg er et veldig fint vers. Og David, han er jo her sånn konge i Israel. Han hadde ikke alltid vært det. Han hadde vært en gjetegutt og hatt en ganske lang vei mot tronen. Og nå var det sånn at Saul, han var jo den første kongen i Israel. Og etter hvert så ble jo han egentlig avsatt på grunn av ulydighet. Så David, han var jo salva til konge. Og etter hvert så vet vi jo det at denne Saul, han ble mer og mer gal og sjalu og alt dette her, og prøvde å drepe David. Så han måtte flykte ut i ørkenen og bort og vekk og var på flukt hele tiden. Men Saul hadde en sønn som hette Jonathan, og de fikk et veldig fint forhold, David og denne Jonathan. Og de inngikk, han kom ut til David, og så styrka David for Jonathan. Han fikk se, han visste at en dag så kom David til å regjere, vet du. Han kommer til å komme på tronen, og det så han, så han var ute og styrka han litt der i ørkenen og rundt forbi. Og så står det her sånn at, er det enda noen igjen jeg kan gjøre vel imot, sier David, for Jonathan sin skyld. For de to inngikk en avtale, eller en pakt der ute, at den dagen David kom på tronen, så skulle han velsigne og gjøre vel mot alle i Jonathans familie. Nå var Jonathan død for mange, mange år siden. Saul var død, og dette eldgamle løftet hadde sikkert alle glemt. Men det var en som ikke hadde glemt det, det var David. Han huska dette her, og det er jo sånn at det er godt å vite at om alle andre glemmer, så er det en i himmelen som alltid husker. Og han snier at, er det enda noen jeg kan gjøre vel imot? Og Gud i himmelen, han lengter etter å gjøre vel imot oss på grunn av Jesus. Fordi at det var jo det som lå i bunnen for hele denne avtalen, eller denne pakten. Det var på grunn av denne Jonathan at David ville gjøre vel. Og Gud i himmelen, han ønsker å velsigne, han ønsker å frelse, han ønsker å gjenopprette alle mennesker på grunn av det fullbrakte verk på Golgata kors. Når Jesus døde på korset, så vet vi at han sona for all verdens synd i fortid og nåtid og all fremtid. Så frelsen er egentlig satt inn på alle menneskers konto. Så han sona for alle mennesker. Og det er jo så fantastisk dette frelsesverket at når Jesus ropte ut på korset, det er fullbrakt, så var det en fullbrakt frelse for hele menneskeheten. Og dette her med, det står at når Jesus
utgjøt sitt blod til syndenes forlatelse, så var det nok for tid og evighet. Han har gått inn i himmelen med sitt blod innenfor Guds åsyn. Og nå er det jo sånn at når vi... Jeg synes det er litt... Når Gud skulle frelse menneskeheten, så gjorde han det sånn at han ba hele menneskeheten gå til side. Dere kommer ikke på frågan i hele tatt. Nå skal jeg gjøre verket i min sønn, Jesus Kristus. Og han sona selvfølgelig all verdens synd. Og jeg tenkte på litt i dag at når Jesus døde på korset, og han ropte ut, det er fullbrakt, så kunne han se tilbake på faktisk 33 år. Fra han ble født i Betlehem til han døde på korset 33 år gammel. Og så angrer han ingenting. Han ville gjort akkurat det samme en gang til hvis han hadde levd en gang til. Han hadde aldri tenkt en uren tanke. Han hadde alltid gjort Guds vilje. Han hadde levd det livet som du og jeg egentlig skulle ha levd. Så når han roper ut «Det er fullbrakt», så er det en fullbrakt frelse. Og Jesus, han sitter nå ved Faderen høyre hånd, oppreist i det himmelske, og den nye pakts virkelighet, det er faktisk det at Jesus har gjort alt, og så inviterer han oss inn til oss, og hva sier vi til det? Og alle som sier ja til det, blir faktisk gjort rettferdig, og blir like, vi blir, altså når Gud ser på oss som har tatt imot Jesus, så ser han oss i sønnen og like rene som Jesus Kristus. Så jeg kan stå her nå, uten å ta for store ord i min munn, og vite det at alle mine synder, det er fraregnet meg. Og Jesu Kristi rettferdighet, det er tilregnet meg. Så jeg kan stå her inn for den levende Gud, og i Guds øyne så er jeg like ren som den reneste engel som aldri har syndet. Det er min posisjon og min stilling i Kristus. Og det er din posisjon og stilling i Kristus. Så det skulle få oss ut av all fordømmelse. En annen ting er hvordan vi føler inni oss. Det er en annen ting. Det skal vi si litt etter hvert. Men din stilling, din posisjon i Kristus, den er fullkommen. For det skjedde momentant i det øyeblikket du satt ja til Jesus. Så skjedde det to ting. Det ene skjedde i himmelen, og det andre det skjedde i våre hjerter. I det øyeblikket du sa ja til Jesus, så skjedde det et mirakel. Du ble født på ny. En ny fødsel. Det skjedde i vår ånd, i vårt indre menneske. Samtidig skjedde det noe i himmelen. Du ble erklært rettferdig. Rettferdig gjort. Så nå har vi en fantastisk posisjon og stilling, vi som er i Kristus. Så kom ut av all fordømmelse og alt, at ikke du er bra nok og alt dette her er sånn. Gud har gjort verket i sin sønn, Jesus Kristus, og vi som har sagt ja til han, vi har fått en posisjon i Kristus som er uangribelig. Det er juridisk potte tett alt sammen, så det er fantastisk. Så hvordan du føler det og har det inni deg og alle disse tingene her sånn, dette sjelslivet vårt, det er litt komplisert, det kan gå litt opp og ned, og tanker og følelser, og det er litt viktig å få med seg det, at å bli født på ny, det gamle er forganget og alt er blitt nytt, så er det i vår ånd, i vårt indre menneske. For vi mennesker, vi er litt skapt litt annerledes enn dyra, vi vet du. Vi har en ånd inni oss. Det er noen som ikke er helt enige i det, de tror egentlig at vi er litt sånn som dyra, kanskje at vi er litt sånn, bra utviklet og sånn, men egentlig så er vi liksom bare som dyr da. Det stemmer jo selvfølgelig ikke helt tatt, for vi mennesker, vi er skapt helt unikt. Vi er skapt med en ånd i vårt indre, et kontaktpunkt for den levende Gud. Vi har ånd, og vi har sjel, og vi har legeme. Jeg tror dyra har sjel, men de har ikke noen ånd sånn, så de kuene, vet du, hvis du klapper dem og steller godt med dem, så gir de mer melk, og grisen, du klapper kanskje ikke griser, men i hvert fall hunder og sånn, så hvis du steller godt med dem, så trives de, vet du.
Men de står liksom, kua stokk ut på jordet liksom og tenker på, og jeg lurer på evigheten og hvor jeg går og når jeg dør. Og, de holder ikke på med de tingene der sånn. Så det åndelige det unikt for oss mennesker. Så det det som skjer når vi blir født på ny, at vår ånd som var adskilt fra Gud, det står at vi var døde i våre overtredelser og synder. Og før jeg ble frelst, så var jeg egentlig ikke død fysisk. Jeg var veldig levende, gjorde til og med masse gærne ting. Men jeg var død i betydningen at min ånd var adskilt fra Gud, det var mørkt. Og når han flytta inn med hele sin herlighet, så var det min ånd, mitt indre menneske, som fikk nytt liv. Da flytta den hellige ånd inn, og der hellige ånden er, der er både faderen og sønnen. Så da flytta han inn med hele sin herlighet. Så i min ånd og i din ånd, der bor den levende Gud. Og jeg må bare si det rett ut, at du som har Jesus i hjertet ditt, så har du kraft nok i din ånd til å ryste hele universet. Den treenige Gud har tatt bolig, så det er jammen ikke, det er ikke for lite kraft, skjønner du. Men det er ofte det at denne kraften den må forløses. Og ja, jeg kan ha 1 tonn ja, med dynamitt i kjelleren min. Det hjelper ingenting. Jeg kan nesten putte den i peisen nå. Så han må forløses, vet du. Og da går hele nabolaget i lufta. Men jeg må ikke finne på det da, men... Sånn, men kraft, det har vi nok av. Den levende Gud bor i vår ånd. Men så er det dette med sjelslivet vårt, da. Det er litt trøblete, vet du. Det er ikke født på ny. Det er litt viktig å få med seg at når vi sier at alt er nytt og gamle er forganget og sånn, så er det at vi har fått en helt ny posisjon i Kristus. Men tankelivet vårt og følelseslivet vårt og viljeslivet og sånn, det er litt grann sånn tuvlete noen ganger. Og spesielt sinnet vårt, da det står at vi må fornye sinnet vårt. Og da gjør vi det gjennom denne boka her. Sinnets fornyelse, det er viktig, for det er, vi bytter ut det gamle tankemønstret, og så fyller vi oss med Guds ord, det er viktig. Og jeg sier det ofte sånn at les ikke Bibelen som en advokat, les Bibelen som en arving. Det er litt viktig, fordi at jeg pleier å bruke noen enkle illustrasjoner noen ganger, at du vet alle disse fantastiske løftene vi har i Guds ord og sånn, så visst, vi er jo Guds arvinger da, og Kristi medarvinger. Og hvis jeg hadde fått et brev fra Amerika om at jeg hadde arvet 17 milliarder dollar, ikke sant? Det er jo fantastisk da. Og så hadde jeg en rik onkel der borte og kanskje hatt noen sånne, ja, slektinger og litt sånn, og noen hotellkjeder og fabrikker og masse der borte. Hvis jeg hadde vært litt glup, så hadde jeg i hvert fall kontaktet en advokat, så få oversett noen papirer og sett om dette stemte. Og vi hadde satt oss ned i sofaen, og han hadde sikkert antageligvis sittet litt sånn profesjonelt, vet du, og så tittet på alle disse her papirene og sånn, at ja, du har arvet en bilfabrikk i Detroit, ja, det stemmer, og hotellkjeder i California, og jordeiendommer i Midtvesten, og han hadde sittet i sånn helt sånn, bare sett liksom sånn og vurdert at dette stemte, men jeg hadde vel antageligvis oppført meg litt annerledes, for hver eneste ny ting han hadde nevnt, som jeg hadde arvet, så hadde jeg nok satt i og sånn og så småhoppet i stort, tenker jeg, er det mitt? Og jeg tror at det er viktig at vi som kristne, som har fått oppleve denne herligheten og hele Guds herlighet som har flyttet inn, at når vi leser Guds ord, at vi sier amen til alt det Gud sier om oss, at ikke vi sitter sånn, ja, vurderer det gamle forganget og alt det. Jeg føler ikke sånn, kan det stemme liksom, og at jeg er like ren som Kristus i Guds øyne. Ja, det føler jeg liksom ikke å kjenne. Nei, vi må gi litt respons på dette, og så begynne å løfte vår røst, og så takke og tilbe han, for gjennom det så forløses denne
sprengladningen på innersida. Så ikke vær så beskjeden. Jeg tror ikke Gud har behag i det. Jeg tror at han ønsker at vi skal takke og prise han for alt det han har gitt oss i Kristus. Dette her går jo utover radio nå, så det er vel kanskje noen som sitter der og lurer litt på det vi deler nå, så jeg må ta med en del andre ting også, så vi kanskje når litt ut. Vi skal jo sove alle vann. Jeg var med på et radioprogram om mandagen, var ikke det? Et omsorgsprogram, 2 timer. Vi har i Råde, Sion Råde, og da var en mann som ringte inn og ønsket å bli frelst. Det er fantastisk, det er seiersmøter, vet du. Så fra tid til annen så ringer det mennesker inn som er i nød for sin evige sjel. Kan du be for meg at jeg blir frelst? Og denne her historien her, så skal jeg lese litt videre fra kapittel 9, også vers 2. Så står det, nå var det i Sauls hus en tjener som hette Siba. Han ble kalt til David, og kongen sa til ham, «Er du Siba?» Han svarte, «Ja, din tjener heter så.» Da sa kongen, «Er det ikke ennå noen igjen av Sauls hus, så jeg kunne gjøre godt Guds miskunnhet mot ham?» Siba svarte, «Det er ennå en sønn av Jonathan, en som er lam i begge føttene.» Så det var en igjen som han ønsket å gjøre vel imot, så fikk han høre at det var en, men han sleit skikkelig. Han var lam i begge føttene, og når du er lam, så kan du jo ikke bevege deg selv. Da var faktisk David i behov av at det var en tjener som dro for å hente denne. Og alle mennesker er sånn at i oss selv så søker vi ikke Gud. Det er ikke noe i oss som søker. Alle er fordervet på den måten at når synden har kommet inn, så er det ikke noe i mennesket som søker Gud. Og det står vel faktisk at ingen kan komme til meg, sier Jesus, uten at Faderen som har sendt ham, drager han. Og da må han ha noe å dra i da. Og da er det gjerne Guds ord. Når det kommer, så begynner han å bruke Guds ord. Så denne Mephiboset, som han hette, han var lam i begge føttene, og så bodde han langt unna. Det står faktisk at han i vers 4, kongen spurte ham, hvor er han? Siba svarte, han er i huset hos Makir, sønn av Amiel, i Lodebar. Så han bodde langt borte i et strøk, og det var Lodebar. Jeg vet ikke om du har hørt om det en gang. Det var nesten som å bo i Hakkadalen, eller er det ikke noe som heter det? Ikke noe gærent om hvis det er noen som bor der også, men han bodde liksom ikke midt i Oslo-gryta, kan du si. Han bodde langt unna. Og da sendte de en mann ut for å prøve å få tak i denne Mephiboset. Og han var lam i begge føttene også. Det står litt grann i Bibelen om hvordan han ble lam. Det står i kapittel 4 og vers 4 at det var en konflikt i dette med Sauls hus og Davids hus. Det var krig og litt sånn og sånn. Og denne lille Mephiboset, han var bare 5 år gammel da det kom et bud om at de ble angrepet. Og hun damen som passet denne lille 5-åringen tok tak i Mephiboset og tok henne under armen og skulle løpe, og så glapp hun. Og så ramlet han faktisk ned, og så knakken eller brakk eller hva som skjedde. I hvert fall resultatet ble at han ble lam i begge føttene. Det står i kapittel 4 og vers 4 i 2. Samuels bok. Han ramlet ned, og det tenkte jeg litt på, at alle mennesker har egentlig falt fra Gud. Alle mennesker har falt fra Gud. Og det skjedde et fall gjennom dette her med at synden kom inn i verden, og gjennom dette her sånn, så alle mennesker er egentlig i den samme posisjonen som denne Mephiboset var i. Lam uten å stand til å nærme seg Gud,
Men så er det det at Gud har sendt den hellige ånd for oss å kalle på hjertene. Og så var det det at det lyder enn i dag at er det noen jeg kan gjøre vel imot for Jesus sin skyld? Og så kom de da, så hentet de denne Mefiboset. Jeg synes jeg ser denne gutten for. Plutselig så dukker det noen opp fra David sin familie og oi, det er bud fra kongen. Kom, du skal til hoffet, du skal til slottet. Og han ble antageligvis litt nervøs. For på den tiden var det gjerne at når det kom nye konger, så utrydda de hele etta til den forrige kongen. Så han var sikkert veldig nervøs om hva som hadde skulle skje. Og han kom, og han kom, og han var egentlig ganske forsagt når han kom til Davids hoff. Og så står det i kapittel 9, vers 7. David sa til ham, «Vær ikke redd. Jeg vil gjøre vel imot deg for din far Jonathans skyld, og gi deg tilbake hele den jordeiendommen Saul din far eide. Du skal alltid ete ved mitt bord.» Det var en fantastisk budskap å få. Tenk deg denne krøplingen som bodde der ute i ensomhet og ble forbarmet over på noe sosialt sett, som hadde ingen mulighet å brødføre seg selv kanskje, som var egentlig bare under veledighet, og plutselig så får han beskjed om at han kan komme inn til kongen og skulle spise ved kongens bord for resten av sitt liv. Det var jo et fantastisk budskap, og det er jo det budskapet vi egentlig har til verden, og du som er i nød, og du som sliter, og du som føler deg mislykket, og du som alt er ruinert for. Er det enda noen igjen som Jesus kan gjøre vel imot? Og det tror jeg er mange der ute. Det er mange som lytter på radioen i dag, som ønsker, å, om noen kunne forbarme seg over meg, å, om jeg kunne få begynne på nytt, å, om jeg kunne fått et nytt liv. Og denne Mefiboset, han må ha fått trudde nesten ikke sine egne ører. Der hadde han bodd der ute i fattigdom, en krøpling uten mulighet til å hjelpe seg selv. Og plutselig, han måtte jo liksom sperre opp øynene, og der var det gull i slottet og palasset til David. Det var det fantastisk, så han gikk jo sikkert, han kunne ikke gå selv, han måtte jo bæres. Han var jo lam i begge føttene, så han trengte jo hele tiden hjelp for å komme inn i Davids nærhet. Og så fikk han høre dette fantastiske budskapet. Og det står også videre i vers 8. Da kastet han seg ned og sa, «Hva er din tjener, at du lar dine øyne falle på en død hund som meg?» Det var ikke veldig, veldig selvbildet han hadde. En død hund som meg. Og så skulle han få lov å oppleve hele denne herligheten. Jeg husker når jeg tok imot Jesus. Det var i 1988. Jeg satt der midt på natta, full av medikamenter, og ene var helt utenfor. Og så i det øyeblikket så fikk jeg høre dette om Jesus. Og så kneppet jeg hendene og fikk bedt en frelsesbønn. Alt lå i ruiner, egentlig. Og så fikk jeg oppleve å begynne helt på nytt igjen. Det er jo en fantastisk historie og en fantastisk budskap. Tenk deg det, at vi får lov å kunne begynne helt på nytt igjen. Akkurat som denne Mefiboset fikk komme inn til kongen, inn i slottet, og få lov å ete ved hans bord. Og alle tjenerne til den gamle kongen skulle varten opp. De skulle dyrke jorda for den, og de skulle gjøre alt arbeidet. Han skulle i grunn bare sitte der sånn og ta imot. Det er en fantastisk budskap vi har. Jeg tenkte litt på den bortkomne sønnen, når han hadde rota bort alt sammen. Det var jo liksom ikke grenser, hadde sløt bort alt i et utsvevende liv. Når han endelig liksom kom til seg selv og beveget seg gjennom, så trenet han litt på hva han skulle si da. «Ja, jeg er ikke verdig til å være sønnen din, og la meg bare være som en av tjenerne dine også.» Men før han fikk sagt det ferdig, så kastet faren seg rundt halsen på ham, og så velsignet han, og så sa han at «Ta frem den beste kledningen,
Det var Gud. Den beste kledningen og ring på fingeren og sko på føttene og slakt gjøkalven og nå er det spill og dans og nå skal vi ha det herlig. Det er faktisk Guds budskap til du som har rotet det til og ruinert alt, så kan vi få lov å begynne helt på nytt igjen. Og som jeg sa innledningsvis, Kristi uransakelige rikdom, det flytter inn i vår ånd, og da kan vi få oppleve alt dette herlige som i Kristus. Og etter hvert så tenkte jeg litt videre nedover her, da. Det står mye fantastisk, og det står i vers 11, 9-11. Da sa Siba til kongen, som min herre konge befaler sin tjener, slik skal din tjener i alle måter gjøre. David sa, Mefiboset skal spise ved mitt bord som en av kongens sønner. Mefiboset hadde en liten sønn som hette Mika, og alle som bodde i Sibas hus var Mefibosets tjenere. Men selv bodde Mefiboset i Jerusalem, for han spiste alltid ved kongens bord. Han var lam i begge føttene. Og nå er det sånn at dette er litt forbildelig. Det er et billedspråk. Så denne Mefiboset, han beholdt lamheten resten av livet. Han fortsatte å være lam. Og nå tror jeg på helbredelse, og jeg tror på alt dette, men her sånn er dette her egentlig et åndelig bilde, skjønner du. For når Mefiboset satt seg til kongens bord, så var det fantastisk. Vi snakker om de fete og margfulle retter, alt dette fantastiske Guds løfter, alt vi har i Kristus. Så jeg tror det at når denne Mefiboset satt der og så på alt dette fantastiske som var oppe på bordet, så tror jeg han glemte det som var under bordet. Jeg tror han glemte at den var lam, faktisk. Han hadde blikket på det som oppå bordet, og det egentlig en nøkkel. Fordi at, jeg vet ikke om du har merket det, i hvert fall har jeg merket det, at jeg har fått et nytt liv på innersida, men så har jeg en rival til dette nye livet. Noe som kalles kjødet, noe som drar oss ned, noe som gjør at vi fordømmer oss selv, vi får det liksom ikke til, og vi ser inn i oss, uff, det er liksom, jeg er ikke bra nok, og får ikke til, og jeg er ikke flink nok, og jeg misser litt, og sånn. Og så får vi blikket på oss selv, og så blir vi motløse, og vi synes liksom ikke det er bra nok. Og da tror jeg det er veldig viktig at vi gjør sånn som Mefiboset. Han var ikke så veldig opptatt av det som var under bordet. Derfor må vi få et syn på hvem vi i Kristus, og hva vi har i ham, og få blikket. La oss sinnet være vendt mot det som der oppe, der Kristus sitter ved Guds høyre hånd. Vi jo oppreist med han, og satt i det himmelske med han. Så Jesus, han vår arv. Gud har gitt oss Kristus for at vi skal leve ved ham, leve i ham, drikke av ånden, leve i dette tinget. Så derfor så tror jeg det veldig viktig at ikke vi blir innadvendt og begynner å spavende oss selv, ser inn i dette her at, uff, jeg ikke bra nok, og nå får ikke til, og alt dette her sånn. Alle har sikkert vært litt borti og være litt sånn og kikket under bordet. Og hva ser du under bordet? Nei, du ser noe lammelse, noe som ikke kan gå Guds vei, noe som ikke kan løfte, noe som ikke kan bære. Det ingen kraft der, fullstendig dødt og lamt. Men glem det som under bordet, og få se det som over bordet. Ha blikket festet på Jesus. Se hva Gud sier om deg, hvem du i Kristus. Og da står det at vi blir alle forvandlet fra herlighet til herlighet, som av Herrens ånd. Så en Kristus-oppenbaring gjennom ordet, og så begynner vi å gi respons på det, og så blir vi opptatt av det som der oppe. Det som under bordet, det blir det aldri noe greie på i hele tatt. Da Jesus døde på korset, så står det at han døde som den siste Adam. Jesus, han samlet opp i seg hele den gamle adamittiske slekta. Så når han døde på korset, så døde
jeg og du og alle mennesker i Kristus som avviklet. Så vi sier, kom til Jesus og bli avviklet. Og så sto Jesus opp igjen som hode for et helt nytt folk, et legeme, oppreist med ham og sa til det himmel. Vi er et himmelsk folk. Vi må ha blikket festet, vi er oppreist, vi kan leve et troneliv, vi er oppreist med han. Og jeg husker det at for noen år tilbake, jeg bor jo på Rygge, vet du, og nå har vi fått flystasjon. Det er fantastisk. Og lenge før vi fikk flystasjon, så skulle jeg til Bergen for en del år siden. Og så måtte jeg ta, jeg husker ikke om det var tog eller buss eller hva det var, men det var forferdelig kronglet over fjellet der. Jeg lurer på, ja, var noe jeg skulle, og det var, og det tok lang tid, og natta og alt det opp og ned og dunking og fram, og så jeg var liksom sliten når jeg kom fram på dette, ja, dette her. Men for noen år siden så tok jeg fly til Bergen. Det var fantastisk. Da fikk jeg oppleve det at jeg kunne sette meg opp i et fly, og så er det noe som heter aerodynamikk, vet du. Det overvinner tyngdeloven og alt sammen. Det løftet meg opp over fjellet og alt. Så kunne jeg sitte der og slappe opp i fly, og så kunne jeg se ned, og der nede, der drøv jeg og kjempet meg fram for noen år tilbake. Nei, nå var det et helt nytt liv. Nå kan vi få oppleve livets ånds lov i Kristus, som har frigjort meg fra synden og dødens lov. Livets ånds lov, det løftes oss opp, ikke sant? Og en lov, hva er det? Jeg tenkte litt på dette her med tyngdeloven. Den Bibelen her, sånn, vet du, hvis jeg gjør sånn, oi, jeg går rett i bakken. Hvorfor det? Det er noe som heter tyngdeloven. Men da kan jeg, da prøver vi igjen da, vet du. Det var sikkert noe lysforhold akkurat der, så vi prøver der i stedet. Her sånn, hva skjer nå, tror dere? Akkurat det samme skjedde. Men så er det sånn at jeg kan ta den der, og så kan jeg, skal jeg slippe den en gang til. Så gjør jeg sånn. Oi, han ramlet jo ikke ned. Tyngdeloven, den er like virksom. Kjøttet har vi, synden er i oss, alt dette drar ned. Men så har det kommet inn en ny lov, skjønner du, som heter livets ånds lov i Kristus. Åndens lov, det nye livet, det annullerer alt dette som vil trekke oss ned. Og derfor må vi satse på oppstandelseslivet i Kristus. Ha blikket festet på han. Så dette her gamle, det blir det aldri noe greie på. Det blir aldri, vi kan prøve å få det til å frisere på dette ytre, men det kommer aldri til å bli. Det var som svensken sa, du kan ta en gris, sånn. Du kan ta den opp i badekaret, og du kan vaske den og skrubbe den, og du kan ta den opp, og du kan spraye den med parfyme, og du kan ta den på en dress og slips, og du kan sette den opp på bordet, men det er fortfarande en gris. Det blir ikke noe greie på oss. Det gamle, den gamle naturen, den er satt og sier, Gud pønter ikke noe på det, men han har gitt oss et nytt liv. Jesus har flyttet inn med hele sin herlighet. Han bor ved troen i ditt hjerte. Og begynn å gi respons på dette. Du er et kongebarn. Han lever i din ånd. Fryd og glede deg i Kristus. Ikke bli så opptatt av alt dette her under bordet. Nei, og så tenkte jeg på denne Mefiboset. Han var avhengig av det hele tiden. Han måtte bæres til bordet. Så måtte han bæres vekk fra bordet. Og han var vel ikke noe pryd der på hoffet, egentlig. Men han er et bilde på nåden, skjønner du? Nåden hele tiden, hvordan den løfter. Og da blir det ikke sånn at vi blir uvirksomme, for Guds nåde, den oppdrar oss og opptukter oss det, og fornekter de verdslige lyster og alt dette her er sånn. Så det er mer enn nåde vi får oppleve, det er eneste løsningen. Det eneste som kan forvandle et menneskehjerte innifra, det er Guds nåde. Det er eneste kraften i hele universet som innifra kan forvandle et menneskehjerte. Vi kan prøve å ta oss sammen og alt dette her er sånn. Lykkesvis så blir vi bare litt stolte og oppblåst og forferdelige mennesker å ha med å gjøre.
de som får liksom klarer å få det til. Men de som får oppleve Guds nåde, de blir ydmyke, og de får oppleve freden og gleden og kjærligheten, og de rommer andre, og de får utvidet hjertene sine. Så Guds nåde, det er noe som virker på innersiden. Det er en fantastisk kraft. Så Mefiboset, en herlig beretning, og det er vår historie. Dette har lest i lys av din egen erfaring, sånn som en dag så kom vi også. Og jeg tenkte også litt på denne kvinna som hadde tatt tak i denne Mefiboset, og så hadde hun mistet han. Det er en del mennesker iblant oss som egentlig har vært offer for andre menneskers dårlig behandling. Og de skal vi egentlig ha litt medlidenhet med, som sliter, og jeg står jo midt oppe i et sånt arbeid, og du hører litt beretninger og historier om hvordan folk har hatt det opp gjennom året. Det er et mirakel at mange av dem er på beina, egentlig. Det har vært misbruk, det har vært masse vonde ting som andre mennesker har gjort, men Gud, han er mektig til å gjenopprette alle mennesker. Tenk deg på denne kvinna, vet du, i Lukas 15. Hun hadde 10 sølvpenger, så mistet hun en av de sølvpengene, ramlet ned. Det kunne jo ikke sølvpengen noe for egentlig, da. Men etter hvert så vet vi at på de sølvpengene så var det keiseren som hadde sitt bilde. Akkurat som i Norge før så var det jo kongen, kong Olav, han hadde bilde på. Har ikke det nå lenger da, men jeg skjønner jeg begynner å bli gammel, jeg husker sånne ting også. Men i hvert fall, denne pengen, hun lette nøye til hun fant denne pengen, og så tok hun denne opp, og så satt den i krona igjen. Og sånn er det ganske mange mennesker iblant oss som har gått gjennom mange tøffe ting og ligget så lenge nede i søla. Og jeg tror det at når hun tok opp denne pengen, så var kanskje ikke, hadde ligget der, hun så kanskje ikke bildet av kongen eller keiseren lenger. Det var viska ut, det var så mye smuss og sånn på det. Men så begynte hun kanskje å pusse litt, så kom det fram. Og sånn er det. Mange mennesker som kanskje har ligget så lenge og trøkket på alle ting. Men vi er skapt i Guds bilde, alle sammen. Selv om det bildet kanskje er viska litt ut, så skal du vite det at Gud, han har begynner et verk. Han begynner å pusse litt, han begynner også å ordne litt med oss, og gi oss Guds ord og overøse oss med sin kjærlighet. Og litt etter litt, det jeg har sett gang på gang, dette miraklet, at alt ligger i helt flatt og helt ødelagt. Og litt etter litt etter litt, så ser vi at kongens bilde begynner å komme fram i mennesker som har ligget i søla, og det er fantastisk. Og jeg har litt tro på at Guds ord, når det går inn, så skaper det tro, det skaper legedom, gjenopprettelse. Du får se hvem du er i Kristus gjennom Guds ord, og når man griper tak og gir respons på dette her, så kommer verdigheten tilbake, og plutselig, vet du, så er man et kongebarn. Og nå er det sånn at det har litt med vår bevissthet, at vi ser hvem vi er i Kristus. Og det er klart hvis det hadde gått, eller kongen våres da, Harald. Hvis han, når han var en liten gutt, så var han akkurat som alle andre små gutter, han tror. Han var kanskje litt ulydig mot mora si, og gikk med bleier og måtte skiftes på, skreik litt og ordnet. Jeg tror ikke det var noe forskjell på kong Harald som liten baby og de andre. Men etter hvert, skjønner du, når han begynte å vokse opp, så begynte han også å få høre litt hvem han egentlig var. At han var prins, at han skulle bli konge. Og etter hvert så ble han mer og mer bevisst hvem han var. Og i den grad han ble bevisst hvem han var, så begynte han faktisk å oppføre seg på en annen måte. Og sånn er det litt med oss, og når vi får se hvem vi er i Kristus, hvilken skatt han har lagt ned i oss, hvem vi er, så begynner den ytre adferden etter hvert også å forandre på seg. Og det er det vi satser på, i hvert fall på Bibelskolen, på Evangeliesenteret, det er også å bevisstgjøre mennesker at de får se hva som har skjedd, hvem de er i Kristus, og etter hvert så begynner man å leve ut dette, og så begynner man å tro på dette her, og så får man oppleve det at bildet kommer tilbake, det som var tapt.
Så Gud velsigne deg til oss og du som ikke har tatt imot Jesus, hvis du aldri har opplevd dette her, så vit det at han ønsker å gjøre vel imot deg. Gud i himmelen, han ønsker å gjøre vel imot deg på grunn av sin sønn Jesus Kristus. Kom til bryllupet, kom, alt ferdig, det fantastisk. Han har sonet all synd, han har gjort alt som gjøres skal til vår rettferdiggjørelse. Det eneste som står igjen til mennesket å gi respons. Vi priser deg, Jesus. Vi takker deg fordi du lever. Vi takker deg, Herre, for at du kongenes konge og Herres Herre. Vi takker deg fordi at du døde på korset for våre synder og stod opp igjen til vår rettferdiggjørelse. Vi takker deg for dette fantastiske evangeliet, de gode nyhetene om deg, at alle som i nød, alle som sliter, alle som strever, får komme til deg og du vil gi hvile, Herre. Vi takker deg at vi alle var som denne Mefiboset, vi var ute av kurs og lamme og hadde ingen mulighet. Så fikk vi høre dette budskapet, og så ble vi invitert inn i kongens slott her, og fikk oppleve å sitte ved kongens bord, og vi takker deg at vi kan få være opptatt av det som over bordet, ikke det som under, Herre. Og vi priser deg for din nåde, og din kraft, og din miskunnhet over vårt liv. Jeg ber for hver eneste en i forsamlingen, Herre. Vi ber om den hellige ånds åpenbaring.